Jeg heter Asfrid Olaug, født Amundsen, gift Karlsen, og jeg bor nå i Lakselv. Navnet Asfrid, det kommer fra Danmark, fordi at mora mi hadde en venninne som var sykepleier i Kistrand, Ollefjord, og hun hadde med seg det navnet. Og hun ble også en av mine gudmødre. Og Olaug, ja, faren min het Aslak, så jeg er oppkalt etter han også. Og morfar, han het Ole, så derav navnet Olaug. Min fars slekt kommer fra Karasjok, så jeg er i slekt med alle som har jord eller gård eller eng eller mo eller sånn i etternavnet sitt. Jeg har Karasjok-slekter, så jeg vet at det er veldig mange slektninger der. Og jeg gikk på folkeskolen på Kistrand. Vi hadde ikke noe med samisk å gjøre, men det første året jeg gikk på skolen, så ble jeg spurt av læreren om jeg kunne lese juleevangeliet på samisk og norsk. Min bestemor, mormor, hadde lært meg å lese tidlig, og jeg sa ja da. Jeg gruer meg ikke heller. Så jeg sto på en kasse, og ved siden av meg sto det 2 andre elever som holdt stearinlys. For det var jo ikke elektrisk strøm enda da. Og det gikk greit, både på norsk og samisk. Ei som jeg kjenner, som var på juletrefesten da, hun sa det at det var jo så artig å høre deg, du sa, og dette skjedde i de dager, sånn. Jeg sa, dette. Ja. Men jeg tror ikke, jeg vet ikke om at juleevangeliet eller noe annet er lest senere på Kistrand skole. Den ble jo nedlagt etter mange år. Men jeg husker at jeg så ei dame hadde tårer i øynene da jeg leste den på samisk. Ja, så gikk jeg på Framhaldsskolen i Billefjord, og så gikk jeg i 8. og 9. klasse i Karasjok. Og når jeg kom dit, så trodde jeg at jeg skulle lære samisk. Nei, elevene snakket norsk seg imellom, men når jeg var på besøk hjemme hos dem, så spurte de hvem jeg var. Og så var det en familie som lærte meg å si «Omosofot», og mot sofa amen avslått når jeg mot neida. Da visste alle som spurte hvem jeg var, hvor jeg hørte til. Og det var jo veldig hyggelig. Men det positive ved skolen i Karasjok var at Bjørn Aarseth, som var styrer da, han lærte oss samenes historie. Det har jeg fått med meg. Det var jo ikke så mye, vi hadde jo ikke han så ofte, for han var jo leder for hele skolen. Men vi hadde han i historie. Og så gikk jeg på gymnaset i Alta, og så jobbet jeg som lærer uten utdanning på Kuneskole. Og der var det ikke noen som snakket samisk. Jeg jobbet på Kuneskole, og så egentlig var mine planer om å ta bibliotekutdanning. Men så traff jeg mannen min, og da fant jeg ut at jeg måtte jo finne på noe annet. Og han jobbet som stuert på en lokalbåt, som var mest i Honningsvåg. Og der var det plutselig ledig stilling som avdelingsleder i barnehage. Så da begynte jeg der også, uten utdanning.
Så søkte vi begge to til Oslo og begynte på hver våre skoler. Så vi bodde i Oslo i 3 år. Og så da flyttet vi til Lakselv. Men barnehagen i Lakselv var ikke ferdig enda. Så jeg var husmålvikar, holdt jeg på å si. Dagmamma og hushjelp. Og så 2 lange somre som jobbet jeg som flygelederassistent i kontrolltårnet. Det var jo spennende. Og de her andre som jobbet der sa at du vil tjene mye bedre hvis du jobber i tårnet enn å begynne i barnehagen. Nei da, jeg skulle jo jobbe med det jeg hadde utdanning for. Og vi åpnet barnehagen i 1974. Bygget var ikke ferdig. Den barnehagen het i begynnelsen Lakselv daginstitusjon. Vedtektene var laget, flotte vedtekter. Men det var jo håpløst å si daginstitusjon, det ble jo noe helt annet. Så det gikk over til til daghjem først. Og så, når barnehageloven kom, så ble det barnehage for alt. Og det var den første barnehagen i kommunen. Og det var jo ukjent. Det var ikke mange av oss som begynte å jobbe der, som hadde jobbet i barnehage. Så det med å, for eksempel det med å lage en dagsplan, da ringte jeg til Brita Hetta Haglund fra Kautokeino. Hun jobbet i nærheten av Oslo da. Hun jobbet i 4 avdelingers barnehage. Så hun sendte meg opplysninger. Så hun bakgrunnen til at vi startet med en dagsrytme, som det heter, som var grei. Og ja, det var jo mye rart da, egentlig. Vi var 3 barnehagelærere i Porsanger. Men anbudet på inventar og leker ble sendt til en stor barnehage i Vadsø. Så vi hadde ikke noe innvirkning på det. Men i den tida var det jo små stoler og små bord. Og det var små do, og det er det visst fortsatt enda. Så når det var spørsmål om å kjøpe inn ting som var tilpasset til voksne, det er jo barnehage. Men endelig så fikk vi nå et stort bord som vi kunne sitte når vi hadde møter med. Og voksensaks, det var jo saks for barn. Hvorfor skulle vi ha voksensakser? Men de som var ansatt der, de var veldig ivrige. De jobbet hele dagen med å sy klær til dukkesengene, og mange tok med seg avleggere hjemmefra, så det hang blomster opp, tegninger og sånn. Det ble det jo etter hvert som barna kom, så det trengte vi ikke å tenke på. Og det var jo, bygget kom jo ifra Sandnes, så det var jo ikke bra det at små barn skulle sove ute på en terrasse. Og den terrassen var mot sør, og om vinteren er det kald synnavind i Lakselv. Den kommer ned elva, kanskje fra Karasjok. Og så var byggekomiteens leder og sosialsjefen, de tilhørte hver sitt parti, så de kunne ikke snakke med hverandre. Det var litt vanskelig, for meg i hvert fall. Så var det ikke telefon,
Så jeg måtte jo gå på sosialkontoret hvis jeg skulle ringe til noen. Ja, men det var mye artig, altså. Vi hadde det jo artig med når ungene kom. Det var jo spennende for både foreldre og ungene. En barnehage. Første, i hvert fall de her fra Porsanger opplevde. Det var jo noen som kom fra andre steder hvor foreldre hadde i hvert fall sett barnehage. Ja, så jeg var styrer der i 10 år. Og ja. Og etter hvert da ble det en barnehagekonsulentstilling ledig, halv. Så søkte jeg på den og fikk den. Og i den andre halve stillingen jobbet jeg på PPD-kontoret. Så da var jeg ferdig med barnehagejobbinga på den måten. Men etter hvert så ble det jo masse sånne tekniske ting å gjøre. Ikke sånne tekniske etatting, men skrive alt mulig. På rådhuset var det jo ordentlig skrivemaskin, og etter hvert datamaskin også. Og alle dokumenter som hadde med barnehage å gjøre, ble lagt inn til meg. Det hopet seg opp på et arkivskap. Ja. Så jeg måtte ut i verden for å få oppleve noe annet. Men først så tok jeg alle samiske kursene på Samisk språksenter her i Lakselv, som jeg kunne gå på, mange eksamen. Så anbefalte hun som var leder da, at jeg kunne søke meg til Kautokeino på jeg husker ikke hva det heter på samisk, men det var nå forkurs for grunnfag. Og jeg fikk plass, og kommunen dekte alle utgiftene. Så da gikk det jo bedre med samisken etter hvert. Men og så søkte jeg på, skulle gå videre, men da, det var i overgangen til 6-åringene i skolen, og nedbygging av barnehagene i Porsanger, så da fikk jeg ikke permisjon. Da var vi kommet opp i 10 barnehager, spredd rundt hele, selv på Porsangmoen. Der ble det bygd en flott barnehage som Forsvaret betalte. De betalte alt som hadde med inventar og utstyr, så den var veldig godt utstyrt. En gang så var det tilsyn fra fylkesmannen, og han som jobbet der, sa på et møte hvor også rådmannen var, at dere må ha god råd i Porsanger. Barnehagen på Porsangmoen er jo så godt utstyrt. Så da sa han med en gang, det skal vi ta opp med Asfrid. Men det kunne jo ikke skje noe. Alt var jo kjøpt inn, og det skjedde ikke noe enda da. Vi hadde egentlig god økonomi i den tiden. Ja, på hjemmet så var det snakket mine foreldre, mormor og morfar, og søstera mi snakket samisk med hverandre. Men det var nok sånn at jeg skulle lære norsk. Og søstera mi, hun hadde bodd under krigen, under evakueringen, så bodde de i Trøndelag. Så da hadde hun lært seg å snakke trøndersk. Hun snakket bare samisk når hun kom dit. Og når vi hadde besøk, så de fleste snakket norsk,
Men vi fikk også besøk som snakket samisk. Og jeg husker at det brukte å komme folk som kjørte varer fra Karasjok til Ollefjord. Og de kjørte tilbake. Og det første de gjorde når de kom, det var å spørre om det var hesteplass. Det var viktigst. Og vi hadde plass til en hest i fjøset hos oss. Og da, de som kjørte de der handelsturene, de snakket alle samisk. Og jeg hørte jo på, så jeg må jo ha forstått masse, uten å kunne snakke det selv. Og jeg hadde jo ikke noen å leke med, sånn egentlig. Jeg lekte jo for meg selv, ute og inne, men jeg tilbrakte nok mesteparten av tida sammen med morfar og mormor på loftet. Og da fortalte mormor meg på norsk historier om huldra, for eksempel. Og hun lærte meg å lese både på samisk og norsk. Så det var veldig fint at jeg lærte å lese da. Men når jeg ble større og kunne få besøk av nabojenter, eller jentene, så lekte vi både ute og inne og snakket norsk. I deres familie kunne de ikke samisk. Og det var ei jente som var eldre også, hun brukte å være mye i lag med meg da, så hun snakket også norsk. Men jeg har hørt samisk i massevis. Vi hadde jo tannlegeskrekk, vi som vokste opp på den tida. Hos oss så kom det en tannlege fra Lakselv til Ollefjord, og vi ble kjørt med drosje dit. Og de store, sterke guttene var jo inne og hylte og hylte. Så vi små damer, vi grua oss veldig. Og når man kom inn til tannlegen, det var jo ikke tannbørst før etter at Karius og Baktus kom. Så det ble jo trekking. Og jeg kan huske at jeg så borren som kom inn. Den var stor og rustet til og med, synes jeg da. Og tannlegene, de var ikke noe sånn vennlig eller noe sånn, spurte ikke om det gjorde vondt. Nei, ikke var det assistent heller. Og den der tannlegeskrekken, den satt enda i. Når jeg var 20 år, så var jeg i Hammerfest, og fikk sånn tannverk. Og jeg sto under et tannlegeskilt, så de som jeg var i lag med sa, du kan jo bare gå inn til tannlegen, du får sikkert time med en gang. Nei, jeg torde ikke det. Så kom jeg hjem, og søstera mi bodde i nabohuset, gikk til henne, og hun hadde besøk av en eldre mann. Han var sikkert ikke så gammel, men og jeg fortalte om at jeg hadde vært i Hammerfest og hadde tannverk. Så sa han til meg, faren din, han er jo på kirkegården. Han var graver og kirketjener. Så han sa, du kan jo sykle ned til han. Og så finner du et kors, og tar ei flis av et kors, og har i tanna. Så gjorde jeg. Når jeg kom dit til min far, så sa han, nei, det får du ikke lov til. Ja, man hører jo på faren sin. Og jeg syklet tilbake og fortalte at jeg fikk ikke lov. Og han som var der, han sa ikke noe. Kanskje han sa eller noe sånt. Og han dro etter hvert.
Og så gikk det mange år. Jeg hadde ikke verk, men det datt ut tenner. De var råtnet og datt ut. Inntil at jeg måtte gå til tannlegen. Og den dag i dag har jeg ikke tannverk. I fjor var det en tann som jeg skjønte var på tur til å dette ut. Jeg hadde ikke tannverk. Så den mannen hadde nok en styrke. Vi var 3 i familien da. Vi brukte å kjøre til Kistrand til jul. Og vi kjørte sent på julaften, for mannen min jobbet på kjøkkenet på Elstun. Og han måtte være helt til siste slutt, eller til alt var ferdig. Så da satt vi oss i bilen, og det var før barnesetens tid. Så sønnen vår, som kanskje var 5 år da, han satt i baksetet i lag med meg, og jeg holdt rundt ham for å erstatte barnesetet. Og vi var alltid heldige med været, heldigvis. Det var så rolig og flott. Og på Kistrand ventet jo bestemor og bestefar og tante og en katt og en hund og 3 kusiner og en fetter og nisse på låven. Det var den helt sikkert. Og når vi skulle tilbake, vi kjørte faktisk tilbake første juledag allerede, så det julebesøket var ikke langt. Og det var kaldt. Vi stoppet i Goradak hos slektninger, og der så vi at det var -20. Og det var rim på trærne, skikkelig vakkert. Så kom vi forbi Stabbursnes, og til et ubebodd område. Så nådde vi igjen en mann. Og vi har alltid tatt med oss haikere. Så vi var sikre på at han skulle haike, for det gikk ikke buss, og det var jo ikke noe særlig trafikk på den tida. Første juledag om kvelden. Vi kjørte sakte, så sakte vi bare kunne, og ventet på at han skulle gjøre et tegn til at vi skulle stoppe. Ingen tegn. Og når vi hadde kjørt forbi han, så satt jeg i baksetet og snudde meg, og da gikk han den andre veien. Da gikk han mot Lakselv. Og vi lurte jo på hva slags mann det der var. Han var veldig høy. Han hadde lang om det var frakk, det måtte jo være. Og på ryggen bar han noe over skuldra i et tau. Det var ikke ryggsekk. Og han hadde ei lue som av de sjeldne. Så vi fant ut at han ville ikke vise ansiktet sitt. Så vi måtte bare kjøre videre. Og vi snakket ikke om det før sønnen vår hadde lagt seg. Da begynte vi å lure på hva hadde skjedd hvis vi hadde stoppet og tatt han med, og lurte på hvem i verden kunne det være. Men vi fikk nå vite litt mer. Mannen min var på Helstun på jobb, og da, en av dagene imellom jula, så kom det ei som jobbet på avdelingen og fortalte historien hun hadde opplevd. Hun hadde kjørt med datteren sin på jobb første juledag, og nådde igjen en mann. Hun hadde ikke syntes det var så rart. Hun så heller ikke ansiktet hans, men når hun kjørte hjem igjen,
Så gikk han den andre veien. Så hun så ikke ansiktet hans da heller. Da begynte hun også å lure. Og mannen min, han fortalte til henne at vi hadde opplevd det samme. Ja, vi lurer fortsatt på hvem det var, eller hva det var for noe. Men så kom det i Finnmark Dagblad historier om folk som hadde sett en mann. Og ja, det kunne jo være andre også som hadde sett det. Og folk var så redd at de låste bilen når de kjørte forbi det øde området. Og noen hadde sett at det hoppet en mann fra et grustak, dekk med sne. Han hoppet ned mot veien. Ja. Og mange år etter da jeg selv kjørte, så kjørte jeg for å besøke slektninger. Og når jeg skulle tilbake, så var det mørkt. Og det var ikke fritt for at jeg lurte på, enn hvis jeg ser han nå, hva gjør jeg da? Men ingen av oss har sett han. Vi har kjørt masse gang fram og tilbake. Både på lysdag og i mørket. Så det er en gåte.